Jeg heter Kevin Etchum. Jeg kommer fra, jeg bor på Mortsrud i Oslo. Og drømmen min er å bli en fotballproff. Ja, dette er min hjemmebane. Jeg har spilt her siden jeg var liten. Veldig mye som har forandret seg her. Før var det ikke nett og var det ikke en binge her. Null asfalt. Nå har det plutselig blitt asfalt og fått mye bedre fasiliteter. Jeg har spilt fotball siden jeg var 5 år. Folk sier jeg har blitt født med fotball i beina. Så jeg håper det viser seg frem snart. Jeg begynner mitt andre år på Vang toppidrettsskole. Det er en skole for folk som da vil trene og vil satse. Da. Jeg trener jo hver dag, 2 ganger per dag. Og prøver å gjøre mitt beste ut av det. Hva skjer da? Tar du aldri pause fra fotball, eller? Nei, så kan ikke det hvis man skal bli god. Må sove, spise og puste fotball, mann. Jeg har vært og prøvespilt hos Arsenal. Det gikk veldig bra, og de vil ha meg tilbake bort dit. Jeg ønsker å komme inn og få vise meg ordentlig frem for verden, og mitt største ønske er da å en gang spille for Premier League og spille med de største stjerner. Tok du ikke med det? Og Twilight, tok du ikke med det? Er du seriøs? Faen!